Mange vasker bilen med svamp, før var det ekte svamper, funnet i havet, i dag er det oftest kunstige svamper vi vasker med. Det er mulig å finne svamper i fjæra, det er noen primitive fastsittende dyr, de lever av å filtrere plankton inn gjennom noen bitte små porer, til slutt kommer vannet ut noen større hull.